Kom igjen! Bra!
Kom igjen, Daniel! Kom igjen, Daniel! Bra ball! Kjør, Jakob! Kom igjen!
Kör igen!
Du står der.
Fortsätt!
Vi får ett till Anna Lene. Bra, kom igen! Nej, men det var meningen, va? Bra, kom igen, Svarte! Kom här, kom här! Kom här, det finner du. Kom igen! Dödboll! Kom igen, vi vinner där! Kom! Mycket för allt! Det ser han ligger där, gör det inte det? Jo, jag har bara inte förberedt. Nej, bara det! Var lite i forkant. Ja. Kom här! Slutt! Kom igjen, se, se Mathis! Riktig nette! Kom igjen, Jakob! Kom igjen! Nacke! Jakob! Jakob! Karen, gå i støtte! Robin! Oi! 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 Hei! Hei på! Ja, ta med en gang.
Anders, dra meg ut. Hvem spiller hit på Vette? Det er Mathis, det kommer. Det kommer, Mathis. Daniel, dette er der! Du skal tette det der, Daniel! Ned og inn, Krane! Og inn! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Daniel opp! Oi, feil mann! Bra avbrytt, Vette! Ja, det er skutt der! Skole nå! Vettre! Der opp inn! Helt alene! Vettre! Kjør! Hei! Du får! Ja, der er ikke han! Mathis! Kjør! Han kommer! Kjør! Vettre! Bra! Inn! Vettre! Se på Robin. Bra, Siem. Kom igjen, Robin. Prøv. Prøv, Robin. Viktig jobb, det er veldig bra. Fortsett. Kom igjen, gutter. Skjut. Ta ut. Han skal ta disse finte. Vi starter med gutter, sånn sånn. Han skal ta finte der i stedet til å skjute på ballen. Jeg skjønner ingenting. Bra, Daniel. Kom igjen, Jakob! Bra, Nesse! Snakk sammen, gutter! Snakk sammen! Hva skjer nå foran deg, gutter? Press, Robin! Press, Robin! Press nå! Press igjen! Press! Bra, sikker, gutter! Se på linja, Jakob! Kjempe der, Robin! Nå går det passe på!
Kipper! Kipper! Nei, du! Før kipper! Sell opp! Vi finner plass av oss igjen, da! Figur, langt ut! Beckmann, husk på det! Jakob Odin! Og vi opp igjen! Kjenn det! Sånn, ja! Sigurd, kom igjen! Vidar. Vill du ha? Jakob! Hej! Jag är med!
Bra, Vidar, kom bra, kom bra. En møter I rom I midten. Bra, ta med Vidar. Full fart! Jakob, sett fart! Den tar måler. Den tar måler. Skal på mål, Målerud. Yes! Mål, Jesus! Bare prøv, Jakob. Hva skjer med målet? Hei, Jakob, målet ble filmet. Viktig at alle kommer inn. Sett deg, gutter! Konsentrasjon! Opp igjen! Yeah.
Spare Odin litt, ja, så dere kan holde dere fra nå. Ja,
De siste tiden, Tobias, skal vi ta innhold. Har du? Ja, det riktig, Vidar! Neste! Kirin, Kirin! Robin, ja, men trekk på! Robin! Vidar, bare lik pent på, lik pent! Ja, bra! Vidar, ramme deg bak, ramme bak! Odin, Omar! Selv dere foran! Ta med deg, Omar! Selv deg nu! Resten markerer! Mattis! Kom igjen da, Vette! Bra, Daniel! Kom igjen! Gå på! Yes,
Skyv, ja! Kom an, Omar! Kjempejobb, Omar. Gi ham en pass, gi ham en pass. Bra samarbeid, gutter. Bra sikring. Kjør! Bra press, Janne. Kom, Esker! Dekker om, gutter! Første og andre ball! Følg med! Er vi der, ballen detter ned! Power, ja. Ja, så. Der er vi, Edvard. Yes.
Bra, Mikke! Lille! Kjør! Ikke stopp! Nei, det er vårt! Det er vårt! Det er vårt! Ja, da må vi være nøye, Albert! Ta med deg, Vetle, framover! Ikke la han gå. Bra,
Dytt etter! Anders! Det er bra på alle. Bra, Anders! Nei! Sett hjem! Bra, Anders! Sett fart! Og nykker til! Der er vi. Bare stå tett.
Slipp han! Yes, neste! Offer! I presse! Ja, Mattis! Prøv! Nei, nei! Yes, Mattis! Offer! Bra, gutter! Bra, eller? Odin har ball! Hjelpe! Ja, men ikke! Bra, gutter! Bra, gutter! Bra, gutter! Mattis, ja! Ja, midten! Tett oppi! Bra, Philip! Ut igjen! Ut med laget! Bra, Philip! Rola inne! Roa det ned! Enkle valg bakfra! Bra gjenvending, Philip! Meget bra! Bedre! Bedre! Kom inn! Kom an, Philip, bare kjør! Du, han kommer deg seg ut. Kom igjen nå!